Hey, wow, folk, velkommen til Nina Meira, så jeg ser riktig. I dag er en spesiell dag, for vi skal rekke til Hiva sin alt det her for hva video. Tingen er at han slapp en EP, og med den EP-en så slapp han en video til hele EP-en, skjønte du? Så alle låtene er med i videoen her på en eller annen måte. Ja, ok, sånn, ja. Så det er en kortfilm-aktig greie for EP-en. Jeg vil bare si shoutout Hiva, shoutout Look North, shoutout alle gutta Defra hjemme også. Til hans forrige EP også, så slapp han som kortfilm. Og den var menta, den reaktet vi ikke på, tror jeg. Jeg tror ikke vi gjorde det. Men den var dritkul. Og han har endelig kommet på norsk, bror. Bro. Vi startet på norsk. Ok, la oss faktisk reagere. Han har ikke sett den. Jeg har sett den. Jeg har hørt på alle låtene på EP-en. Har du hørt alle låtene? Nei. Her er en melding fra våre sjefer i Radio SA. Hei! 90% av dere som ser på videoen her er ikke subscribe. Så gå ned, subscribe. Gjør det, fucking bitches. 3, 2, 1. Jeg liker at det er arabisk skrift på klokken. Arabisk skrift. Det er arabisk sitte, ja. Det er sånn veldig kul detaljer. Excuse me. Do you know what time it is? I'm it is. Wow, produksjonen, man. Den er helt sikk. Det er Simon, du vet, sånn nevitalen. Det er sånn min mann. Trillelåten av Jonas. Kjære Jonas, men jobb. Er det den? Nei, jeg vet ikke. Jeg bare har det. Oh, shit. Akter sa, hva skjer da, bror? Do you need help to wrap your head? To wrap your head. Hvordan har du klart å lage alt det her, bror? Det er sykt, ass. For noen visuals, man. For noen visuals. Jeg blir litt sånn der sjokkert av produksjonen. Det er helt sykt. Og hvordan det er filmet den, da. Ja. Det er kult. Er det Megdi? Nei. Det ser ut som Megdi, ikke sant? Det er ikke Megdi, bror. Åh, 95. Er det 95? Ja. Det er favoritt. Shout out Pacify. Shout out Pacify, bro. Big shout out Pacify. Alle dager er det samme fucking dag. Hva, det er sånn musikkvideoen? Prøver bare å fokusere, samle penger. Jeg kan ikke bare gi opp, nei. Sover bare i et tomt rom der på grønland med en skiffen sine pris, dunker veggene. Aldri vært så fattig, aldri vært så fucking sulten. Jeg må fortsette å være. For en ting jeg liker om hele musikkvideoen der, alt er black and white, men den blomsten han har med seg. Ja. Alle de er som blåe. Skjønte du? Mm. Det er en kul detalje. Jeg tror du er det. Kanskje om et år har vi kommet ut, kanskje alle hører meg. Selv om jeg er broke, sulten det på stress, elsker du fortsatt meg. Lover å seks med deg, men sted denne faller fra taket. Den dagen jeg blower opp, skal vi to stønte på alle. Du er familie, du skal ikke trenge å betale. Ingen ga meg noe, ting måtte ut og bare ta. Jobber hele natta, jobber 95.
Åh, det er 9-5, ja, ja. Nei, bro, hva faen var det du tenkte når han sa 9-5? 9-5. 95, kjører jeg inn i nummeret 95. Wow. Wow. Dette var en av fargeklassene mine fra prosjektet. Den her. Så akkurat da han får nøklene også, så er det ingenting svart-hvit. Jeg vil se mer av dette her i Norge, ass, bro. Det er kult, det der. Veldig kult religion, liksom. Så tilbake til svart-hvit. Det detaljer her også, man. Ja. Han tar svart ut utenom hun og blomstene. Ja. Så det kan hende at blomstene minner han om henne, skjønner du? Mm. Det kan hende at det er noe sånn. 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 Najua upendo ni nini, ni kwa sababu yako. Kama ningeishi maisha yangu tena, ningependa kupata upendo. ما كل ما يتمنى المرء يدركه تجري الرياح بما لا تشعر. هيك العرف عرفت ادريس قلت له vinkel, ass. Ja, bror. Fy. Me and this broad were like leather and lace. Burning ring of fire. Whatever the fuck. And more fou. As the French call it. Crazy love, all consuming. Wish I could make the time go a bit slower. I've been giving, but my love
love is a strange. Shout out til alle folkene som var med og fikse hele produksjonen på videoen her, hele produksjonen på låten her, hele produksjonen på prosjektet her, rett og slett. Skal vi bare snakke om prosjektet rett ut? La oss bare snakke om det. Liksom, låtene på prosjekten var veldig bra. Alle, jeg likte alle sammen, og, men bro, jeg vet ikke hva jeg skal snakke om musikkvideoen, for det er sånn der... Man vet ikke hva man skal nevne her. Man har... Eneste som jeg kan si rett ut, utrolig musikkvideo, utrolig musikkvideo. Det, det er sånn der mind-blowing musikkvideo. Det er sånn, jeg vil ha mer av det her i Norge. Ja, det er kult å si, føler, jeg føler det er skikkelig vanskelig også. Det er ikke lett. Er fordi ikke jeg føler... For man må ha en idé, og den ideen må komme til realitet, og så er det redigering, og så er det alt det der. Ja. Det er en lang prosess. Det er en lang prosess, og så må men du ha med de riktige... Men det er en med de riktige folka, altså. Ja. Men det er en kul prosess også. Det prosjektet her, det er en perfekt måte å stemple seg selv i norske rap-scenen. Jeg føler ikke han kunne gjort det på en bedre måte enn det her. Både videoen og både låtene viser at han har kvalitet innen det å rappe på norsk også. Gjorde Madness på den her. Og jeg har sett at det kom med et annet prosjekt også. Jeg er spent for det, ass. Veldig spent i hvordan det kommer til å være. Ja. Det er også på norsk. Det er på norsk. Jeg tror han måtte fortsette å rappe på norsk. Jeg gleder meg, fordi etter å se den her på... Hva synes dere om prosjektet her? Kommenter det nede, og ja, ta vare. Peace.